Ecco, benvenuto. Un uomo giorno a casa fosse per tutto. Mi dico, no, sono andato a riveglione, ci sono la mucciata, in codato, vorrei da con altro. Non vedi tavolo, no, ma tanto tavolo. Mi dico, ma c'è di smarcato, in casa che non c'è più. Ma sono che ci va? Non so, ma ho avuto tipo 4 pagine di vino, se fosse in cerci. Poi, non hai vino. Não é.
Ja, det blir jag. Ja, men så var det. Jo, bara fem minuter. Så får jag ta det. Good day. Da har vi 3 minutter som kan ta med deg. Ja, da har vi nok et lyst til. Men jeg har ikke helt særlig lyst til å få spas i ord. Åh, jo, jeg må gå på. Åh, kom og så editest video. Jeg har ikke helt særlig lyst til å få spas i ord. Nå er jeg da. Nå er jeg ikke helt særlig lyst til å få spas i ord. Nå, jeg får på bloggen. Ja, nu. Hei! Det var konstant. Det så artificial. Da. Nå, gata, gata. Det er ikke en gang til å dra i fjol av kassa. Ta i kassa! Namun Happy New Year! 1, 2, 3... Piciorul de la Murtaina nu n-o fi... La Murtaina! La fel! Ce-o bubuit! Alta, alta! Asta a fost... Poing! Poing! Am vizut-o! Ce-o bubuit! Mi-a gustat de fani iară. Acum s-a pus mâine. Am 11, mă chef la mame țesă și nu am chef. Hai bă, bă, rău! Și ultima pute era asta. Dacă faci interpolare, ia să-i dictează cu acuarele.